om den den faller, setter hjertet ifra. Enkelene sprenger, og fanger blir fri. Ja, nå er det en ny tid, det er miraklenes tid. Hør min, den som er funnet, kan bli virkelig fri. Du som lever i mørket, vil få din sti. Om du fall på veien, så reis deg igjen. Vær glad og frimodig, husk Gud er din ven. Nå er det en ny tid i dette land. Om den den faller, setter hjertet i brand. Lenkene sprenger, og fanger blir fri. Ja, nå er det en ny tid, det er miraklenes tid. La oss aldri begrense Guds ånd og Guds kraft. La oss aldri fordømme den som snublet og falt. Det er kraft nok for alle til å gå troens vei. Ja, nå er det en ny for deg og for meg. Ja, nå er det en ny tid i dette land. Om den den faller, setter hjertet i brand. Lenkene strenger, og fanger blir fri. Ja, nå er det en ny tid, det er miraklenes tid. Ja, nå er det sånn, kjære venner, at Trond og Lise har bedt for meg.
Så hvis dette her går dårlig, så vet dere hvor dere skal sende reklamasjon og klager. Men når det er sagt, så vil jeg si jeg er så takknemlig. Og jeg blir ydmyk over å få lov å stå i det rike fellesskapet som vi har i Evangeliesenteret. Få lov å jobbe sammen med Lise og Monica og Trond som daglig leder. Det er en fantastisk rik og flott å få være med. Og så flott å ha så mange venner som samler seg rundt dette arbeidet. Jeg tenker på sånn som Trygve Urhaug kommer i dag, nå er det ikke penger det gjelder. Det viser noe da, et hjerte som vil være med å løfte og være med å gi inn i det som vi står i. Det betyr masse mer enn bare pengene, men det er en oppmuntring, en anerkjennelse til arbeidet og en veldig positiv opplevelse. Jeg skal være bittelitt personlig sånn underveis i dag, og jeg skal ikke være fryktelig lang heller. Så hvis du holder ut en halvtimes tid, så skal jeg ha sagt mye av det som jeg har tenkt på. Og det som er teksten da, og som er utgangspunktet for det jeg skal si, det er i Josvas bok, kapittel nummer 1, og fra vers nummer 2. Og det som er min hilsen til møte i kveld, og jeg skal mot slutten av det jeg skal si, så skal jeg spisse det inn mot personlige behov, mot frelse, mot dåp og personlige ting, sånn at det blir relevant også for å ta noen steg i møte i kveld. Men først i møte, første bolken, skal jeg si litt grann om det, at du og jeg, vi har nøklene til å være med og forløse Guds mirakler. Fordi at det er masse som Gud har gjort, men så er det når vi responderer på det Gud har gjort, handler på det han har gjort, og sier ja til å gå inn i det som ligger ferdig, så forløses Guds mirakel ved vår handling. Og det er en veldig sterk og veldig avgjørende vinkling. For en del kristne blir veldig passive i sin forståelse av evangeliet. Og så faller man inn i et eller annet liksom hvor man tenker at det som skjer, det skjer. Men Bibelen sier at det er den som ber, han får. Så det sier ikke at det som skjer, det skjer. Og derfor så utfordres vi noen steder i Bibelen til å ta initiativ og være med å forløse ting som ligger på Guds hjerte. Har dere bibler med, så slår dere opp i Josvas bok, kapittel nummer 1, og vers nummer 2. Og jeg skal lese vers nummer 2 og vers nummer 9. Og det er Josva som får en herlig hilsen, og det er liksom det prinsippet i det verset der jeg skal ta litt om til å begynne med her. Og som er veldig interessant. Moses, min tjener, han er død. Så gjør deg nå klar til å gå over Jordan, du og hele det folket, og inn i det landet som jeg vil gi Israels barn. Og så kommer det verset jeg har tenkt på, som er nøkkelverset i møte i kveld. Og hvert sted som dere setter foten på, det gir jeg dere, slik som jeg sa til Moses. Har jeg ikke befalt deg, vers 9, vær frimodig og sterk, frykt ikke, vær ikke redd, for Herren, din Gud, han er med deg i alt du tar deg for. Takk og lov. Det som Gud sa til Josva, det var det, at objektivt sett så er hele landet gitt til dere. Jeg har gitt dere det, sier han. Så hele landet lå foran dem. Og det var et løfte som var gitt og profetert, og det lå i grunn for alt sammen. Men så sier han til Josva at det landet som ligger ferdig foran for dere, det må dere allikevel innta subjektivt, steg for steg, en for en. Og bare hvert
del av landet som dere setter foten på, det er det som blir deres. Uavhengig om det objektivt er dere gitt, så er det det dere subjektivt inntar som blir deres. Så når dere tar det ene benet foran det andre og setter det på landet, så skulle Gud gjøre et mirakel. Og du skjønner at den dagen de skulle gå, så var det Jordan som var det steget de skulle sette føttene ut i. Men prestene, de samlet seg, og så tok de og samlet seg rundt arken og tok arken imellom seg. Og så handlet de på det løfte som sto i Guds ord. Og så i det øyeblikket, det står at Jordan, den gikk over alle sine bredder i skurtiden, så det var en veldig flom. Men de hadde et løfte fra Gud. Omstendighetene lå ikke til rette for at det skulle lykkes. Men Gud hadde sagt, hvert sted av landet dere setter foten på, det vil jeg gi dere. Og du skjønner det at det mange ting ligger der uforløst. Men i det øyeblikket vi går inn og tar det, så gir Gud oss det i Jesu navn. Og du skjønner at når da de satte foten i vannet, da gjorde Gud under på sitt eget løfte. Da står det at elven Jordan, den bråstoppa og sto som en vegg helt oppe ved byen Adam. Og det er jo Adam og det gamle greiene der alt sammen kommer ifra, som vil hindre og ødelegge. Men var ikke det herlig at hver del av landet vi setter vår fot på, det skulle vi få? Og nå skal jeg være litt personlig, for jeg har ikke tenkt til det møtet her, hvis det kan være til hjelp for et menneske, så er det det avgjørende. For vi har jo møter for å hjelpe hverandre, har vi ikke det? Og det som Gud sa til Josua, vet du hva det var? Det var frykt ikke. Og jeg har i perioder av mitt liv, etter jeg ble frelst, vært delvis styrt av frykt. Selv etter jeg ble frelst, jeg ble delvis styrt av frykt. Og det var kanskje litt sånn komplekse fra oppveksten, like vet jeg. Jeg har jo verdens beste familie og verdens beste foreldre. Men det er klart, vi tilhørte ikke liksom den sosiale eliten. Og vi hadde 10 kuer, og de melket jo ikke så mye at vi hadde råd til moteklær og liksom være helt på spiss på alle ting. Og det var ikke alltid jeg klarte å få byttet bukse etter jeg hadde vært i fjøs om morgenen heller. Så det var liksom litt sånn fjøslok kunne det være. Det var jo ikke mamma og pappas skyld. Men jeg klarte ikke alltid å holde orden på det. Så jeg hadde tilnavnet noen år, så kalte de meg i klassen for fjøs. Kalte de meg. Og det hadde jo sikkert da med luktesansen min å gjøre. Og så skjønner du det at jeg skulle være sammen med da mennesker som var posisjonerte, så følte jeg som null og niks og ingenting. Jeg var liksom helt liksom makta ikke å være sammen med autoritetspersoner. Så etter jeg ble frelst, så gikk jeg glipp av predikantkonferansen i 10-12 år. For liksom å gå inn der, og der satt Terje Berg og Morgan Kornmo, ikke sant? Og jeg tenkte bare, gå opp der, tenkte jeg, så dør jeg på veien opp. Og det hadde jeg selvfølgelig ikke kommet og gjort, men opplevelsen av det var så sterk. Og jeg tjente Gud, og så styrte jeg litt av frykten innimellom. Men frykten er en djevelsk makt som holder oss i klemme, og den må beseires. Og så var det sånn at jeg hadde holdt på sånn i mange år, fram og tilbake, og jeg var ikke på landstevne heller. Kom sent på møten, og Lise lurte på hvor jeg hadde liksom, og jeg passet på å komme meg litt sent i møte og sitte bak noen stolper. Og så passet jeg på å se litt sånn deppa ut, for at det er ingen som spør en som er deppa, vet du, om å vitne eller be eller synge, for da skjønner de at der er det ikke mye å hente. Hang litt med huet og passet på å se litt sånn passe ned ut. Og så nærmet det seg et punkt, hvor jeg liksom plutselig så begynte jeg å nærme meg et punkt, hvor jeg tenkte enten nå så må jeg vinne en seier, ellers vil jeg tape slaget for disse tingene. Og så hadde Lise og Ludvig, de hadde stevne i Markerhallen, husker jeg den gangen. Så satt jeg meg i bilen, og så kjørte jeg mot Markerhallen. Og så ringte jeg Randi, søstra mi, som har vært min åndelige mor, og vært veldig til hjelp for meg opp igjennom mange ganger. Og så hun visste jo at jeg kunne plundre litt innimellom. Jeg hadde møter innimellom, men jeg var delvis styrt av frykt.
Og innenfor en del områder, og spesielt autoritetspersoner, så var det helt umulig. Så jeg satt og kjørte i 30 kilometer over skauen på Rakkestad der, helt stiv i blikket og nesten handlingslam av frykt. Og så ringer jeg Randi, og så skjønte hun, vet du, hvor landet lå igjen, og visste jo hva jeg plundret med. Og hun pleide jo alltid snakke om Jesus og engler og alle mulige sånne ting. Men den dagen der så skremte hun meg med djevler og dæmoner jeg aldri hørt maken. For hun sa det. Nå, David, sa hun. Nå kan du ikke rygge lenger. For du skjønner at hvis ikke du nå trår frem og begynner å sette av din fot på det landet som egentlig ligger ferdig, så begynner du å rygge. Og da vil djevelen, sa hun, komme og fylle det tomrommet som du gir. Går du bakover nå, sa hun, så kommer djevelen og fyller det tomrommet. Det blir bare mer i frykt, sa hun. Og hun sa, djevelen, det var ikke akkurat en sånn storstemning i de bilene av det. Nei, men jeg kjørte da videre til Ørje. Og så planla jeg som jeg alltid gjorde. Jeg hadde liksom ikke tenkt til å gå inn tidsnok. For det tørte jeg ikke, men jeg ville ikke gå inn heller, for det var et nederlag. Og så gikk jeg inn langt bak der og tenkte, det verste som kan skje, tenkte jeg, det er at Ludvig kan få øye på ham, og så sier han, «Åh, må du komme opp her og be en bønn eller etter, det er det verste som kunne skje.» Og Ludvig, han var det minst tilregnelige menneske på denne jord. Ingen visste hva dagen ville bringe før Ludvig hadde sovna. Det var liksom et sånt uttrykk. Så jeg kommer inn bakerst i salen der. Og så sier Ludvig, nei, David, så sier han, høyt, må du komme opp her og be en bønn, sier han. Og så snakket jeg høyt til meg selv. Det er jo ikke farlig, det er jo ikke sånn. Men jeg fikk hjertebank i 200, tunga hang seg fast i munnen. Det er lett å si for den som ikke opplever det. Men for den som opplever det, så er det dødsens alvor. Og det er mange mennesker som er bundet av frykt i forhold til områder som er så banale at de ikke tør å si det til noen. Men Jesus vil hjelpe oss også der. For du skjønner, når jeg satte min fot på og gikk inn der, og Ludvig kalte meg opp, så ropte jeg til Gud inni meg hele veien opp, så sa jeg, Jesus, nå må du hjelpe meg, i hvert fall så jeg kan gå fram der og klare å be en bønn. Og så gikk jeg opp trappa der, og så reiser det seg en jente som heter Bodil Holtren. Og så taler hun i tunger, så det gnistret liksom i hele lufta der. Og så gikk Ludvig fram, og så tydde han og sa, hvorfor er du så fryktsom og så redd? Hvorfor lar du deg lamme av frykt? Nå skal du trå frem og være frimodig og sterk. Og så var det masse løfter og herlighet. Og Ludvig var åpen, vet du, så han talte rett inn i hjertet mitt. Men da skjønte jeg at dette var åndelige ting. For du skjønner det at frykten, det står om fryktens ånd. For mens han talte det budskapet, så kom det en åndskraft innover plattformen der. Så jeg ble helt klin rolig. Kjente ikke det døyt av kamp eller problemer. Det bare rant av meg når jeg sto der oppe på plattformen. Kan du komme frem og be, sa han. Og da var jeg helt rolig. Jeg gikk frem, jeg følte meg nesten som Morgan Kolmo eller en av de andre. Da var jeg liksom helt overpå, liksom. Jeg kan be en bønn, jeg har ikke noe problem. Og så gikk jeg frem der, og så var jeg bare helt fri. Der Herrens ånd er, der er det frihet. Og så ga det meg en liten sånn lærepenge. David, du må ikke rygge for de tingene som lammer deg i tjenesten eller ødelegger for deg, så ikke du får bli og være det du er kalt til og ment til å være og bli. Og så har jeg tatt en generalbestemmelse. Jeg skal ikke rygge mer. Jeg har heller sagt til Jesus, jeg vil heller dumme meg ut enn å begynne å rygge og gi djevelen rom, for at det her må mye bedre. Jeg sa til Jesus for å møte, jeg vil heller stå på talestolen, sa jeg, og hakke som en slåmaskin enn å sitte bak bygget her og være livredd. Jeg vil heller være frimodig og være med på det Jesus gjør. For du skjønner, at Gud vil at vi skal innta områder for vår tjeneste. Jeg leste i dag om en mann som heter Daniel. Tre ganger om dagen så bøyde han sine knær mot Jerusalem i bønn og lovprisning til sin Gud. Og så gransket han skriftene som var i ord og bønnen Daniel også.
kommer han til et skriftsted hvor han ser at de 70 årene som Jeremias hadde profetert om, døm var nå til ende, og det lå en profeti og ventet på at folket skulle utfris etter 70 år. Da var det to muligheter. Da kunne Daniel ha dette bakover i stolen og så lagt beina i kors, og så kunne vente på, ja, ja, nå kommer vel vår Herre og gjør noe snart, for nå er det jo profetert sånn og sånn. Men du skjønner, Guds verk, det går fram gjennom Guds menighet og gjennom oss. Så når han så at løftet var gitt, så gikk han inn i bønn og faste. Og han søkte Gud og himmelenes Gud, og han var i bønn over lang tid. Og mens han var i bønn, så kommer engelen og åpenbarer alle de åndelige hemmelighetene som var skjult der i denne saken. Og så var Daniel med og satte sin fot på noe allerede Gud hadde lagt der, men som han fikk være med å forløse. Du skjønner, Daniel forløste Guds mirakel ved at han handlet på og gikk inn i noe som var ferdig. Objektivt sett så er alt gitt oss i Kristus Jesus. Subjektivt sett så må vi innta landet steg for steg, dag for dag, trinn for trinn, så må vi subjektivt innta landet. Og når vi tar våre trosteg og inntar landet, så står det at da handler Gud i samme øyeblikk, så han vil gi oss, det står det. Så vår handling, det setter Guds hender i aksjon, sånn at det skjer det han har lovt oss og talt. Er ikke det herlig? Jeg tror det er mange mennesker som har uforløste ting, som egentlig Gud arbeider i dem til å ta noen trosteg. Og når du tar steget, så vil Gud forlate det overfor, løse det over livet ditt. Vet du hva jeg leste om her i forrige dagen? Det sto om Moses. Han hadde Israels folk, og de hadde leir innimellom. Og når de hadde ligget i leir lenge nok, så er det sånn at hvis du har vært lenge nok på samme sted, da kan du virkelig begynne å etablere deg og kose deg og liksom havne i en viss setting hvor du er der liksom. Og så ikke lenger. Men du skjønner at det var Guds vilje innimellom å bryte opp og så sette seg i bevegelse. Og hver gang de skulle samles i sammenkoltens telt, så blåste Moses i basunen. Og da samlet folket seg til møte. Men vet du hva Moses gjorde når de skulle bryte opp og begynne å gå? Da blåste han alarm. For det var så avgjørende og viktig ting at når folket skulle opp og ut og gå, så var det så avgjørende og viktig ting at da lot han alarmen gå. Og når alarmen går, da er det avgjørende og viktige ting på gang. Men når folket skulle ut og gå, så var det så avgjørende at alarmen gikk i leiren med Moses som leder. Kanskje det er litt sånn at du har ligget i leir så lenge på samme sted, at snart alarmen går, at du må bryte opp og ta noen steg. Ikke for at Gud ønsker å trykke på deg noen byrder, men han ønsker at det fulle potensial skal forløses i ditt liv. Det aller beste som Gud har for deg skal lykkes i ditt liv. At vi skal få lov å leve ut vårt fulle potensial, og at det skal lykkes for Guds sak og Guds verk i våres liv. Tror vi på dette her? Så kommer det jeg har gledet meg til. Og det kan du gjøre også. For jeg hadde en sånn fantastisk opplevelse her i vinter. Og for meg så ble det en tale inn i mitt liv for hvordan evangeliesenterets arbeid fungerer. Og jeg tror at Gud kan gi oss opplevelser midt i hverdagen. Og vi må vel også tørre å tro på i 2011 at innimellom så taler Gud til oss. Vi tror på det, gjør vi ikke det? Og at han kan bruke hverdagslige ting til å tale til oss. Og nå skal jeg fortelle dere om tørketrommelen min i Åsfare 10, Rakkestad i Østfold. Det er en helt fabelaktig historie, og det er ingen sånn en predikantskrøne heller. Han er helt troverdig og sanne ord, fullt verdt å motta. Du skjønner, jeg hadde tørketrommel i kjelleren. Jeg hadde ikke hatt tørketrommel på mange år, så hadde jeg aldri hatt det før. Vi kjøpte tørketrommel. Den gikk noen dager, og så stoppet han.
Og det var sånn der du skulle kjøre vannet da, opp i en sånn der beholder. Og det var det første som sluttet å virke. Og så var det noe annet som sluttet å virke, og så plutselig fylte den seg med vann, og jeg prøvde å reparere den flere ganger. Og jeg trua Annika, kona min, i kjelleren, og hun hjalp meg å skru, og jeg skar meg på fingeren, og den der tørketrommeren din var det jeg ganske oppi her til slutt. Så er det sånn, vet du, at vi gutta, vi er jo tusseladder når det gjelder konene våre. I hvert fall så er jeg det innimellom. Så jeg visste jo det at hvis Annika kom hjem til ny tørketrommel, da ville det være det aller beste som kunne skje. For hun visste jo at den tørketrommelen i kjelleren, den var gitt opp. Så jeg tenkte, jeg tar den tørketrommelen, og så skal jeg få den opp. Jeg hadde en sånn henger utenpå hvor det var en søpplehaug med masse søppel, og oppå der skulle jeg ha den og kjøre den på dynga. Da tenkte jeg, drar den ut, og jeg klarer sikkert det alene, tenkte jeg. Men det jeg ikke tenkte på da, var at han var full av vann, så det var jo tung, vet du. Masse vann og problemer. Men jeg hadde prøvd å reparere den og gitt den helt opp, så det var ingen sjans. Jeg tenkte, her er det bare å dro med seg ut, så jeg dro den i ledningen og bare, jeg skulle kaste den likevel, så jeg herja helt vilt med den på veien ut. Og så kom jeg ut på utersiden der, og så var det sånn der et trang oppgang med sånn fra kjelleren opp. Vi har kjeller som ligger under bakken. Så jeg dro ned ledningen opp der, og så fikk jeg vann over meg, og da kjente jeg at begeistringen over å overraske kona begynte å dale ganske kraftig. Så fikk jeg den opp da, og da var jo den tørketrommelen enda mer sikker på hvor han skulle enn den skulle på fyllinga. Fikk jeg den ut og opp på hengeren, og da sto den allerede på søppelhaugen. For det var bare søppel på den hengeren fra før. Mens jeg står der, så opplever jeg en sånn en underlig stille øyeblikk. For jeg måtte ta en liten pause der, for jeg hadde litt ekstra pusting å gjøre. Jeg hadde jo dratt denne her opp kjellertrappa, så jeg sto der og pustet litt også. Kom det en sånn rar og underlig opplevelse over meg at den tørketrommelen er ikke ferdig. Du skal bære den ned igjen. Og så skal du trekke i kontakten. Og da svarte jeg med en gang høyt i mitt indre menneske at den der går jeg ikke på. Fordi at jeg tenkte det er helt umulig. Men så sto jeg der og minuttene gikk, og det gikk 5 minutter og kanskje 10 minutter også. Og så kjente jeg igjen den der stemmen da, fra en del andre opplevelser jeg har hatt, som jeg har handlet på, og så jeg sett at det der lå det jo et lite mirakel å vente. Og så tenkte jeg, hva har jeg å tape? Hvis ikke han fungerer, så gidder jeg jo ikke å si det til noen. Så da kan jeg jo bare bære den ned igjen. Og så begynte jeg da, dro den tilbake til trappehalsen, ned trappa, og vannsøl og det samme greiene, og inngangen, og så løftet jeg den opp på oppvaskmaskinen. Og mens jeg drev og bar den inn, så fikk jeg en slags tro for den, for et vis. Jeg kan ikke forklare det, men jeg fikk en slags tro på at dette kommer til å virke, og ikke kan jeg forklare hvorfor. Men det var et eller annet med åndens tilstedeværelse, og jeg er ganske sikker på at det var Gud som minnet meg om at jeg skulle gjøre det sånn. Så tok jeg kontakten, og så trykket jeg den inn. Og startet, og så fungerte alt sammen. Hvordan det har skjedd, hva som er forklaringen. Det kan ikke jeg forklare. Men for meg så var det en åndelig opplevelse, og mens jeg sto der, så var det akkurat som det var noe som sa til meg at det som du hadde gitt opp i egen kraft og i egne ressurser, det du hadde bært ut på søpplehaugen og sagt et farvel til, og det som du hadde irritert deg såpass kraftig over at dine ressurser, det var slutt. Der ville Gud tale om at det ennå er det håp. Og der hvor jeg ikke hadde noen ressurser igjen, der trengte jeg et møte med Gud for å gidde å gå videre med noe som jeg trodde var et avsluttet prosjekt. Og når jeg kom ned i kjelleren, så var det ikke noe easy for meg å ta fram skrutrekkeren en gang til og prøve å reparere. Jeg hadde brukt opp alle mine ideer på hvor jeg skulle skru hen. Det var ingen sjans for meg å finne ut noe videre. Så jeg måtte bare koble den til kraftnettet
Og for meg så blei kraftnettet, det er hele den herlige skaren av mennesker som vi er her i kveld. Det er den direkte kontakten som vi har med Gud når mennesker kommer inn og blir født på ny til et levende håp. Og vet du hva? Den opplevelsen der fortalte meg også det, at den tørketrommelen, den går ikke fordi du er så veldig flink, og den fungerer ikke fordi du var så veldig lur. Nei, jeg var ikke lur i hele tatt, for jeg klarte det ikke å få den til. Men han går fordi at jeg tok et steg i tro på noe som var Guds vilje å gjøre. Jeg satte min fot på noe som Gud sa retningen på, så bare gikk jeg det steget, og så gjorde Gud et under. Og det tror jeg også på evangeliesenteret, så er det så enkelt. Dersom du ser en naken, at du kler ham, at du ser en sulten, at du gir ham å ete, at du lar hjemløse stakkare komme i hus, og gjør bare det som Gud har talt, så bærer vi mennesker inn, og så blir de koblet til Jesus. De blir koblet til fellesskapet. Og så har jeg fått en sånn tale i mitt indre. Hver gang jeg ser et menneske som jeg kjenner, å, den der blir tung, liksom. Han der skal det bli lang vei å få noe greie på. Så tenker jeg på tørketrommelen min. Og nå er det vært 25 000 stykker inn på evangeliesenteret. Og jeg spurte kona mi, for jeg gikk på møte i dag. Er tørketrommelen i orden, sa jeg. Tørketrommelen går, sa. Og det var det siste jeg fikk beskjed om før jeg gikk på møte. Tørketrommelen går. Og det er mange, det er tusenvis, håp å si, av folk som har vært hentet fra søppelhaugen, ifra den ytterste egentlig forkastelse, hvor han kanskje har kastet seg selv på søppelhaugen, og kanskje føler seg kastet på søppelhaugen av andre mennesker, men som nå er bært inn og koblet på kraftnettet, og som nå står og går rundt i landet på forskjellige steder. Og jeg vil bare si tørketrommelen, den fungerer i beste velgående. Takk og lov. Jeg lovte ikke å være lang, så jeg skal bare gå fort av gårde nå. Men det som jeg tenker på, det er det at når vi er på et stevne også som her, så tror jeg det er veldig sunt å tenke på seg selv. Ikke som en tilskuer, eller en som kommer for å høre, men at du ser på deg selv som en deltaker i stevnet. Fordi at det er hver og en som kommer til stevnet, jo flere av oss som er med og ber til Gud, jo flere av oss som er med og innvier seg, jo mer vil man ha med seg inn i møterommet når møtene begynner. Og vi hadde møter på Ørjetun for mange år siden, da var alle arbeidere vært i bønn over lengre tid. Så kommer det en kjær bror som dessverre har gått bort nå, som heter Daniel Karlsen. Han kommer dit, og så begynner han å preke også. Mens han preker, så begynner han å profetere inn i hjertet til gutta og jentene. Så sier han, her var det åpen, sa han. Her merker jeg at det er mange som ber til Gud. Og da tenkte jeg, da var ikke vi bare noen som satt ned i salen og ventet på en som skulle si noe veldig flott, fordi han hadde en tjenestegave og var predikant. Men det vi hadde vært på gjort på forhånd, det var med og fikk løs hans tjenestegave. Så da de gutta og jentene som vi hadde bedt for, de fikk hjelp gjennom han på en spesiell måte. Og du skjønner, derfor er vi alle deltakere den dagen man ser på seg selv som en tilskuer, eller en som sitter bare og har liksom landet i leiren, liksom. Da tror jeg egentlig alarmen begynner å blinke litt grann. Fordi Gud vil at vi skal være deltagende og være med og forløse av det som han vil for oss. Og jeg er så glad for i Evangeliekirken Østerbo, så har vi en kjerne av mennesker som innvier seg, og de faster og ber. Og det er ikke alltid de som står på talerstolen og har tjenester sånn heller, men de bærer nød med seg at det skal lykkes for Guds verk og Guds sak. Takk og lov. Jeg skal straks gå til avslutning. Men det er sånn, i Esekiel 47 så står det om mannen med målesnoren. Han kom bare og målte ut det neste stykket som skulle gås, og så måtte de gå selv. Og når de hadde gått, så kom han tilbake på nytt, og så målte han ut på nytt igjen. Og du skjønner, for de som aldri begynte å gå, så ble det ikke noe ny måling. Men for han som begynte å gå, så målte han ut, og så målte han ut, og så målte han ut,
helt til den var i en flod som ikke kunne bades. Og da var det fløyte, vet du, alle steder og alle veier. Men sånn er det litt for oss også, at jeg kan ikke gjøre sånn at du blir døpt. Du må selv bestemme deg for at jeg vil la meg døpe i rikelig vann. Og når du tar det steget og lar deg døpe til Jesus, så er det et steg som på en måte er lagt der i Guds ord, og vi vet at det der ligger land nå. Sånn sier Jesus, omvend dere og enhver av dere la seg døpe til syndenes forlatelse, dere skal få den hellige ånds gave. Men hver og en må bestemme det selv. Jeg kan ikke gå ned og skrive navnet ditt på stevnekontoret, men du må selv bestemme at jeg vil la meg døpe og gå det neste steget i Jesu navn. Og dersom du er overbevist om dåpen, så kommer du til å bo i tørt land til du er døpt. Fordi at det er en strid hjemme å bo i tørt land. Hvis du er en ærlig søker, så kan det være annet. Men hvis du er overbevist om dåpen, så ta det steget og vær ikke en stridig. Men dersom du lar deg døpe i rikelig vann, så er det et steg, og så vil Gud stadfeste det. Når jeg lot meg døpe på Salen Ski for mange år siden, så var det en stor greie for meg, for jeg var så redd for å gå fram og lese et bibelvers fra talerstolen. Men når jeg gikk ned i dåpsgrava og kom opp igjen, så sto det opp en rødlegger fra Fredrikstad og talte i tunger, og så tyde Hans Friberg. Og så var det ting rett inn i mitt hjerte. Og i det lys jeg hadde i Guds ord da, å gå inn i dåpen, så ga meg nytt lys. I Hans lys ser vi videre lys. Og så talte han til meg om de neste stegene. Håper jeg hadde ikke jeg gått av det steget. Ja, så hadde han ikke talt til meg om det neste steget heller. Og derfor så vil Gud ha oss i bevegelse. Han sa til Josua, hvert sted av landet du setter foten på, det skal du få. Og derfor så er det at like som vi tok imot Jesus, så vandrer vi med ham og sammen med ham. Er det ikke sånn, du, Trygve? Vi vandrer med ham i tro. Og så får vi lov å oppleve og se at når vi går fram og vandrer med Herren, så stadfester han med de medfølgende tegn. Til slutt så skal jeg utfordre, en liten utfordring til deg. Vi kan ikke frelse deg heller. Du selv sitter med det steget som er det forløsende steget for at frelsen subjektivt skal kunne bli din. Jesus har forlikt hele verden med seg selv, og han har kjøpt oss fra jorden til Gud. Objektivt sett så er hele verden frelst, kjøpt og betalt og tilgitt og renset. Subjektivt sett så tar vi det imot en og en. Og derfor, hvis ikke du har tatt imot frelsen i Jesus Kristus, så må du subjektivt i kveld si at Jesus, nå kommer jeg til deg. Nå tar jeg det steg, og så går jeg deg i møte. Og så handler jeg på det bibelverset der det står, vær den som påkaller Herrens navn, han skal bli frelst og bli født på ny til et levende håp. Så når vi skal gå inn i ettermøte her etterpå, så må du selv ta det steget. Selv om Jesus tok alle stegene opp til korset, og han tok all verdens synd for deg og meg, og vi objektivt så er vi frelst alle sammen, så må du subjektivt gå til Jesus og si tusen takk for at du har ordnet frelse for meg. Jeg tar det imot, og i det øyeblikket vi tar det imot, så stadfester han på samme måte som med Josua. Mirakelet skjedde i Jordan med samme av dem satte foten på vannet. Mirakelet skjer i din ånd. I den samme stund du påkaller Jesu navn, da blir du født på ny til et levende håp, og hele himmelen, det blir framtiden for din vandring. Er ikke det her herlig å kunne få lov å fortelle at alt er ferdig, Jesus? Men det betyr ikke at vi på en måte er koblet av. Han vil koble oss på, så vi går inn under og forløser det som ligger ferdig ved våre valg og med vår vandring. Det er ikke lovisk, for du skjønner, frelsene får vi bare av nåde. Og det er forskjell på det at vi er i Kristus, det er frelsen, det er ferdig. Men Kristus i oss, det har med vandringen å gjøre, og det livet som vi har fått, det må forløses gjennom de valg og den vandringen som vi gjør. Henger vi med på dette her? Da tror jeg skal holde det jeg lovte og ikke være alt for lang.
Men jeg har lyst til å be en bønn sammen med oss nå, så det kanskje Trond Eriksen kan ta hånd om etter møtet her og dra i sammen og få dette her til å bli en anledning for hver enkelt. Men vi priser deg, Jesus. Regio somala kaidie leparo parotike termos lapara lapata korule pintokotormes. Priser deg at du har gitt oss landet, Herre. I ordets fulle bredd og betydning, Jesus, så har du gitt oss landet, Herre. Og vi får lov å gå inn i din frelse, Herre. Vi får lov å gå inn under din nåde, Jesus. Vi får lov å gå inn og oppleve din kjærlighet, Herre. Og vi lover å prise deg. Takk for denne dyre kjøpte forsamlingen der i kveld. Takk at noen skal få nåde å ta et steg, Herre. Og få løse et mirakel over sitt liv, Jesus. Herre, det priser vi deg for. Herre, vi lover og takker og priser deg. Du skal få løse bundne tjenester, Herre. Du skal få løse og hjelpe løs fra gjenstridighet, Herre. Herre, du skal møte oss her i kveld, for vi ønsker å se framgang for ditt rike, Herre, over det ganske land. Og takk at du kaller nøkkelpersoner i kveld til å ta de nødvendige stegene for å være med og ikke bare løse seg selv, men å være med og løse de rundt seg. Herre, det ber vi om i Jesu navn, at de som sitter og har oppgaver og tjenester, de skal få lov å gå og forløses for egen regning. Men det vil også være med å forløse mange mennesker rundt deg, for det at du sitter i en nøkkelposisjon, og Herren vil ha deg løst i tjeneste. Og han vil også ha løst mennesker som trenger å bli frelst og bli født på ny. Det er en vei til himmelen, det er gjennom Jesus Kristus, og han vil føde deg på ny når du kommer til ham. Halleluja, Jesus. Vi priser og takker deg. I kveld er det en spesiell kveld. Spesiell anledning. Det er frelseskveld. For deg som vil komme og bli frelst, så er det en nådes dør som står åpen her i kveld. Men det er også en kveld for deg, fordi det er snakk om å gå inn i tjeneste for Herren. Og tjene Gud med sitt liv. Og jeg kan si deg, du kommer aldri til å bli fornøyd før du er der hvor Gud vil ha deg. Du kommer aldri til å kjenne full rikdom. Du kommer aldri til å kjenne et fullt velbehag. Du kommer aldri til å kjenne full godhet. Du kommer aldri til å kjenne det fullkomne livet ditt før du kommer under denne viljen som er Gud med ditt liv. Derfor så kaller Herren her i kveld til at du tar dette skrittet, og du kan fylle hele ditt liv med det som Gud har for deg. Grunnen til at du sitter der fattig, grunnen til at det er så mangel på så mye, det er at du ikke har tatt denne avgjørelsen og gått dette skrittet fullt ut. Det er mange ting å være opptatt av i denne verden. Det er mange ting å forsøke å erstatte et Guds kall med, men Gud gir seg ikke. Han kaller på ditt liv. Og han gjør det her i denne stund. Og i disse dager trenger vi en utrustning ifra himmelen i dette landet til å tjene dette folket som jeg satt midt iblant. Noen må gå foran og ta de nødvendige skrittene, så vil løftene oppfylles, halleluja, også i dette landet. Du må tørre å gå over den grensen og inn i det som gjør at du er totalt avhengig av Gud i ditt liv. Å, herlig. Jeg har ikke sagt kom ennå, men kom gjerne. Skal vi reise oss? Og du er her i kveld. Vi ber for alle behov, men det er en spesiell hilsen om å ta noen skritt og bryte økonomisk og sosial frykt for hva det å gå inn i tjeneste, det å gi seg til Herren. Det er det rikeste livet. Det er det beste livet. Det er det livet som betaler seg for tid og for evighet. Du som vil bli frelst, kom.
Du som trenger legedom, kom. Men spesielt du som kjenner det er tid å gå. Det er tid å lyde. Det er tid å ta skritt. De skritt som Herren har vært og talt om og minnt deg om. Gud er på dette sted og virker. Og salvelsen skal bryte etter hvert trelldomsåk. Det som begynner, det skal Herren løse. Halleluja. All økonomisk, sosial frykt, hva som kommer til å hende, hva som kommer til å skje. Gud, han sørger for deg, fordi du sørger for å være under hans vilje. Halleluja. Jesus Kristus, han fikk bønnesvar for sin lydighet skyld. Du får bønnesvar i ditt liv for din lydighet til Herren. Kom i Jesu navn. Søk Herren i kveld. Herren er her, og han utvelger. Du kommer ut av mengden. Du er utvalgt av mengden. Gud har kalt deg til å tjene seg, og til å tjene i Guds rike, og til å tjene i dette landet, eller om så skulle være et helt annet sted. Du unge menneske som lurer på hvor skal jeg plassere mitt liv, plasser ditt liv på klippen Jesus Kristus. Kom mens du er ung. Gi deg hen til Jesus. Lev livet fullt ut med Herren. La det bli mer plass. Gå til side, bortover her. Mer mot midten, så det kommer flere folk. Mer mot midten. Mer mot midten. Halleluja, vi får plass til flere her. Å, Herren kaller. Herren kaller. Vi venter ikke med å be, veiledere. Dere bare griper tak i. Noen å be for der, dere som er veiledere. Og det respekteres at det er de som er veiledere som skal be for de som kommer frem. Halleluja. Herren er her. La oss prise Herren. La oss tilbe Gud. La oss stå innfor tronen. I Jesu navn. Amen.